Mayday. Er det noen som hører meg? Jeg har fått motarbeid. Det er grov sø. Dette er LA8PV Oslo. Oslo kaller. Hallo Oslo. Endelig hører noe meg. Ja. Min posisjon kommer nå. Ja. Latitude 56 grader 55 Jeg er ikke noe interessert. Jeg kan ikke den danske tala. Nei, jeg vil ikke høre. Det er det verste jeg vet. Er meg der. Jeg hører ikke etter. Jeg er i blaffen. Prøv på Joki i Japan. Hallo.